Det var ikke nok for tryllekunstneren Rune å være med i Norske Talenter. Han har rett og slett gasset seg rett over grensa til Sverige og blitt med i svenske Talang. And he's shocking them. Se på deg. Det her er en helt alminnelig Rubiks kub. Oh, så, nei. Bianca, kan du ta den her pennen og signere den? Skriv ditt navn på den hvite, og så kanskje et lite hjerte der under der. Perfekt. Og ditt jobb i dag, Bianca, er bare å sørge for at denne kuben forblir i denne påsen hele tiden. Ok? Så påsatt kuben er i påsen. Bianca, har du fortfarande kuben i påsen? Ja. Har jeg rørt den? Nei. I dag handler kun om en eneste ting. Paketet. Paketet fra Norge. Og i dette paketet så er det enda en paket. Eller, det er en kub i en syltburk. En kub som ikke går ut og ikke går inn. Men du signerte en kube, Bianca, med ditt navn og et hjerte. Og Bianca, det her er din signerte kube. Bianca, det her er min present til deg. Vær så god. Først er det Norge, sen er det trolleri, sen er det magi, og sen er det Rubiks kub. Og det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och sen är det det bästa jag någonsin har sett. Oh my God! Det är det bästa, värsta nummer jag har sett. Jag får så frysningar av den guldknappen! Herregud, og for et trylletriks, veldig gøy trylletriks for gullknapp, det var jeg veldig stresset av faktisk, men jeg får jo frys. Jeg blir jo stresset av hvordan i helvete får han det til, liksom, og Bianca Ingrosso opp i det hele. Og svorsk, la meg bare si bare sånn, så er det en trømder, er det ikke trømder? Jeg bare sånn, ja, det ligger opp i denne paketen, og jeg bare sånn, hva faen er det du snakker om? Og jeg pakker. Gud av meg. Men det var gøy. Da går han rett videre til et eller annet i Talang, og da tenker jeg good luck, Rooney. Veldig gøy at du heter Rune. Kanskje du skal bytte navn til noe sånn fuck yeah, magician. Rubik's Cube. Motherfucker. Lykke til. Åh, Bianca Ingrosso da. God, I love her. I love her and I adore her.